Hvis de vil ha på seg skjørt og genser som ikke passer sammen i det hele tatt, og ha masse tiaraer på hodet, det er helt greit. Det er fantastisk å få barn. Det er en magisk greie. Og så vokser dette barnet bitte litt opp, og så kommer man i en liten kriseperiode. Og ikke så veldig liten heller, følelsen. Den som populært blir kalt for trassalderen. Jeg tror alle foreldre som har hatt barn som er over 2, 3, 4 år, kjenner seg veldig igjen i det du beskriver. Denne følelsen av at ja, men nå som jeg egentlig begynner å skjønne barnet mitt og få det til, så plutselig så reagerer det helt annerledes på det enn det har gjort før. Hva er det egentlig som skjer når det barnet plutselig bestemmer seg for å gå mot deg, som jeg følte på den måten? Ja, det er ikke det som er prosjektet til barnet, at det bestemmer seg for å gå mot oss. Nei. Prosjektet til barnet er at det begynner å forstå at det er en annen enn oss foreldre. Og begynner da å teste ut, hvis jeg gjør det, hva skjer da, hvis jeg mener det. Du begynner å oppleve at det har en påvirkning av omgivelsene sine da. Så det er et poeng, det er noe bra med denne frustrasjonen. Yes, det er et veldig viktig poeng. Men det betyr ikke at hvis man ikke har et barn som trasser, så har det noe feil. Men en sånn type motstand mot det som de blir påført hele veien, det at når det blir sint da, så vet ikke alltid, altså barnet når det da trasser mot deg, så gjør det ikke det for å trasse eller for å gjøre livet vanskelig for deg. Det gjør det fordi at det har masse følelser inni seg som de ikke helt vet hvordan de skal få formidlet. Nei, ikke sant? Og det er jo litt problemet til meg også, for at de klarer ikke å forklare hva som skjer. Jeg skjønner ikke hva som skjer, og jeg opplever at det som har skjedd, eller det som ikke har skjedd, henger ikke helt sammen med det viser som at de føler. Altså, hvorfor er de så... Ja, for det kan være en strømpebukse da, som er feil, og så går livet i knas. Og da handler det jo ikke om den strømpebuksa. Men ofte hvis jeg sier, du, skal vi gå her, eller vil du ha på deg dette? Så sier barnet mitt nei. Ja, og det er litt av det prosjektet. At de skal si fra at jeg er ikke deg. Jeg skal finne mine egne ting. Ja, for det er for å terge, for jeg vet jo at det er... Det er ikke for å terge. Jeg føler det. Ja, du føler det. Og hvis vi foreldre klarer å tenke at nå holder du på med å vise meg hvem det er, versus at nå skal det ta meg eller terge meg, så tenker jeg at vi svarer litt annerledes til det forslaget da. Men er det lov til å ombestemme seg? For når man står i den situasjonen og jeg har sagt nei, har jeg lov til liksom, ok da, ja. For jeg føler at da har jeg tapt litt. Hvis det skjer hver gang, hvis barnet lærer at hvis jeg bare holder ut lenge nok, så ombestemmer det seg, så er det vel ikke sånne barn de fleste av oss vil ha. Men noen ganger så har vi sagt nei for fort. Og hvis vi da liksom sier at, vet du hva, når jeg tenker meg om, egentlig så er det helt greit at du får lov til å bruke den strømpebuksa i dag. Ta den på deg. Så betyr ikke det at barnet plutselig bestemmer alt. Men det her pleier å skje på sånne tidspunkt hvor det ikke er mulig. For eksempel, vi skal av på dette busstoppet nå. Eller du må i barnehagen, jeg skal på jobb, eller så rakner dagen. Det er da det skjer, ofte. Og når du må gjøre noen ting, så må du gjøre noen ting. Det er det som er å være voksen. Altså, om man da tar barn under armen av bussen og går av bussen, så er det helt greit. Ok, det er lov. Det er lov. Men så kan det være lurt, og det kan være ganske spennende samtaler, og etterpå spørre hva var det egentlig barnet holdt på med da. Kanskje det satt og telte en eller annen type greier ut av vinduet, og var i et spennende prosjekt som ikke vi vet om da. Så når vi sier da, kom her, så ødelegger vi det de holder på med. Og så kan det også være lurt å legge inn litt tid da, i forkant også. At man forbereder barnet da. Nå skal vi av på neste stopp. For veldig ofte så tror jeg at vi foreldre, vi tror at barna er med i vår greie. Og det er det jo ikke nødvendigvis. Og så er det noe som er viktig. Går dette over? Det er når man står i det, og det er veldig frustrerende, så tenker man, går dette over den såkalte trassalderen? Trassalderen går over, men protester mot oss som foreldre, den går ikke nødvendigvis over. Nei. Men den får jo en annen form da, etter hvert. For det er jo det som jo er det prosjektet med å finne ut hvem de er. Etter hvert så klarer de jo å målbære på en litt mer konstruktiv måte hva som er deres behov. Da kan vi krangle på som vanlige folk. Rett og slett.